Vi hører på Ståle Olsen hvordan han puster. Mye veier han. Han veier 10,4, tror vi. Vi skal ta veien etterpå. Ja, Olsen. Når var du i Øyeren sist? Åh, det mange år siden. Det i hvert fall et par. Er det? Ja, 2 år siden. Det var ikke det i fjor. Gleder du deg nå? Ja, veldig. Lik meg gjerne. Den årlige 10-kilosen? Det vet jeg ikke, det tror jeg ikke å håpe på. Fikk du den i fjor? Ja. Fikk du den i fjor? Ja, på Dorga sammen med oppe på Sperrin. Med dansken. Du virker rastløs nå. Litt sånn forvirret. Litt sånn akkurat som det skulle være julaften. Ja, men det er jo nesten da. Kom et lite estimat da. På hva vi får i dag. Det er ikke så nøye. Fint vær. Ja. Så får vi fisk. Ja, tror du det? Ja, en eller annen fisk skal vi få. Men vi har ikke noe høye krav. Nei. Det er godt å komme seg etterpå. Ikke sant? Det er der vi er. Og får vi en tida, så får vi en tida. Ja. Det er så deilig, deilig holdning, Olsen. Ja, ikke sant? Ja, det er veldig bra. Klarer du å si 3 ting om trekkeren da? 3 ord. Knallfin båt. Knallfin båt. Det var 3, det. Helt konge. Ikke det? Blir du sugen? Ja. Synd du ikke fisker edde mer? Det er jo litt, da. Nå er det her oppe, ja. Ja, det er hobbyedde. Du, det er ikke så mye å si på været. Veldig bra. Vannkvaliteten er jo... Det ser også veldig bra ut. Det er den fargen vann vi liker, på en måte. Det er det. Det er bare opp til oss, da. Erik Lidersjøs ferg. Første i dag. Bra, Olsen. Den var ikke stor, den her. Men Wolf Creek Tail, plast. CVC. Kom igjen, gjør et hopp. Første kastet, faktisk, her oppe nå. Nå.
Red Shadden. Den er faen meg lur, altså. Åh, det er litt større fisk. Det er det. Ser du den? Nei. Oi. Den er svær den da. Åh, den er svær den. Mm. Olsen! Er det tian? Tar du den eller? Årets tia? Åh faen. Hæ? Jeg må holde lina stram da. Jeg gjør det. Det er ikke tid da. Det er ikke langt unna, tror jeg. Jeg skal ta den, jeg. Nei, sikkert. Nå kommer den. Skal vi ta den opp? Er du klar? Jeg er klar. Skal vi høre på Stålmosen hvordan han puster? Mye vegeren. Han veger 10,4, tror vi. Vi skal ta veien etterpå. 121 lang. Gøy. Tatt på... Bulle. Gisco. Faen og fine tegninger. Veldige tegninger, altså. Hei, Olsen. Du fisker en gang i året. Omtrent. Yes. Og da får du denne tiden din. Det var utrolig. Men tror du det var denne vi så i overflata? Ja. Ferdig vi er nå, ja. Men det er fart din. Eller? Er det ikke det? Ja. Det er fin fisk. Det er jo ikke... Nei, det er ikke det. Oi, oi, oi. Men nå får du ta den, da. Hæ? Satt fint, da. Motorhøy? Ja. Fin, Olsen! Hvor mye er denne? Jeg vet ikke. 6? Ja, sånn. Fine. Skal vi slappe den da? Kom igjen nå, gutte. Nei, eller jente.